foto se raga. Buche. Déjenme ver buche. Det er herlig med så mye ord som gudsord som Anette leste. Det å bli matet med ordet. Og det er så bra, og det er så viktig. Fordi det er jo det vi lever av. Vi lever jo av hvert ord som går ut av Guds munn. Det er liksom ikke bare brød og vann alene, men det er dette her. Det er levende ord. Det ble til liv for meg, ikke sant? Som profeten åt det. Og så, det ordet ble til liv for meg. Det er derfor vi sier det at, ja, ordet, det er det høyeste autoritet i våre liv. Det er Guds ord, for det er virksomt. Det er skarpere enn noe tveget sverd. Det kløyver magen fra. Bare fra bein og skiller rundt ifra sjel. Og du vet, ordet, det er det eneste som kan gjøre noe med mitt liv. Det kan tilfredsstille mitt liv, det kan mette mitt liv, det kan forandre mitt liv. Det er Guds ord. Men i dag så er det jo en enorm test på din og min tro i forhold til hans ord. Det er det jo, fordi at det er noe som vil på en måte trekke ned Guds ord til vårt nivå. I mitt liv, i ditt liv, sånn er det. Vi blir prøvd hele tiden. Det er jo sånn, Guds ord skal jo trekke oss opp. Men i dag så blir vi prøvd på. Og så er det spørsmålet, er det trekker vi Guds ord ned til vårt nivå? Til vår standard? Til våre normer? Til våre verdier? Ja, you name it. Men vet du hva? Da eliminerer vi ut kraften i ordet. Når vi gjør det. Da, og det er helt klart at det er jo dette som er hele springpunktet. Tenk deg det. Alle, vi har noen opplevelser i våre liv der vi bare kjenner det at Gud i himmelen. Hvorfor skjer det? Hvorfor ditt og hvorfor datt? Her står vi da på terskelen. Er det ordet som skal ned på vårt nivå, eller er det vi som må rett og slett? Vi må omvende oss. Ja, det er faktisk jeg må bøye meg for det levende. Jeg må bøye meg for hans ord, som er så sant, for det er det eneste absolutte sannhet. Du vet det, når Israelsfolket, de hadde jo gått sine runder i ikke i ørken, men i det lovede land. Josva, ikke sant, inntok det lovede land. Moses før der, ikke sant, han gikk jo i ring, han vet du. Og men de stranda, hans generasjon kom ikke inn i det landet som Gud hadde lovt dem. Men det var en helt ny generasjon, en ung generasjon som skulle komme inn i det lovede land. Yes. Men så vet vi jo det at når de kom inn i det lovede land, så var det liksom, her måtte de faktisk også krige. Ja, men det var jo det lovede land. Det er vel landet som flyter med melk og honning. Vi kan jo ikke, hva er poenget med oss å gå og krige, innta det ene og det andre, når vi har blitt lovt et løfte i det lovede land. Et land som skal flyte med så mye godt, og som skal kunne tilfredsstille oss som folk, og der Gud skal få være den allmektige Gud. Ikke sant? Vi kjenner ut til historien, og det er dette her som liksom er da springpunktet. Og så vet vi det at når Josva har liksom inntatt det ene og det andre, så vet vi det at når Israelsfolket var inne i Kanaan, så sier jo de selv at Gud,
Gud må få være Gud. Og så utroper jo Gud da etter å være sånne dommere, sånne virkelig som skal liksom profeter, som skal si da hva folket skal gjøre, og så videre, og så videre. Så vet vi jo det at i dette landskapet så går de faktisk enormt vill, fordi de vender seg bort ifra Guds ord, og hva skjer da? Jo, da er det liksom andre folk for overtaket, andre nasjoner for overtaket, og de blir nedsablet, og så videre, og så videre. Helt til det er så strupa at de vet ikke helt hva de skal gjøre for noe. Og da står det jo det at da ropte Israels barn til Herren. Og så sier jo, ja, men dere har ikke lytt min røst, dere har ikke lytt mitt ord. Og det er liksom, du kan se gjennom hele historien av hvordan oppturene, og så kan du se nedturene, og hva er som er årsaken til disse nedturene. Og da tenker jeg, wow, jeg kan se inn i mitt eget liv, så kan jeg tenke, wow, her har jeg opptur, jeg har hatt sånn en opptur i mitt liv. Og så kan jeg også se at det er faser i mitt liv der ting strupes igjen, eller der jeg kjenner at det liksom butter imot. Og så kan jeg liksom tenke da, og så se selv, da har hans ord fått den plassen i mitt liv som det skal ha. Har hans røst vært et talende element inn i mitt liv? Eller er det Facebook-røsten? Eller er det Instagram-røsten? Eller er det Grimstad-adressetidene? Røsten, eller Frolendingen, som er en del Frolendingen her også, vi må ta med den. Altså, er det Frolendingen som har den røsten inn i mitt liv? Ja, men her må vi være samme. Her må vi være ærlige, fordi at det er klart at det hjertet er fylt av taler munnen. Og det at når jeg putter det putter inn i mitt liv, det vil også komme ut på et eller annet sett. Så vil det ha en respons. Og det her Bibelen hele tiden oppfordrer oss veldig til også, ja, Gud, må Gud få være Gud. Må hans røst få være det talende i våre liv, og må hans ord være det som er lys på vår sti. Ikke sant? Lys på vår sti og lykt for vår fot. Hans ord må få sånne, hva heter det for noe? Sånn grobunn? Nei, hva er det? Få sånne, slå sånne krøtter inn i våre liv, at vi aldri er i tvil hvilken vei vi går, hvilken retning, skal jeg si for noe, hva er det vi stoler på? Og i dette her spektret her, så kommer jo da Gud, og så taler han til en person som overhovedet ikke hadde tenkt at Gud skulle tale til ham. Han var helt i andre baner, var helt langt borte. Det var liksom det at, nei, hvorfor skal du tale til meg, Gud? Det er Gideon. For en Herrens engel viste seg, det står i dommerne 6, en Herrens engel viste seg for ham og sa til ham, Herren er med deg, du mektige kriger. Og det er liksom det som er så utrolig. Herren kan komme liksom i sånn her, en helt annen mentalitet. Du mektige kriger, Gideon så på seg selv som den minste av de minste, og den usleste av de alle. Men Gud henvender seg til Gideon, du mektige kriger, du mektige stridsmann. Midt i dette her, at nå har Israels folket gått seg fast. De har vendt seg bort ifra Gud. Og så kommer det et punkt der de, nå må vi bare søke Gud. Nå må vi bare gjøre noe. Og det er liksom, det er litt, skal jeg si for noe, ganske utrolig å se hver gang Israels folket hamner i trøbbel, så er det fordi de har glemt å søke Gud. Hver gang de seirer, og det er liksom, ja, sånn, halleluja, da er Gud i sentrum. Da er han sentrum for tilbedelse, og det og folkets oppmerksomhet. De hører på ham, de lyder hans ord, og følger ham. Og det er det,
Ja, hvordan er det i våre liv? Jeg er sikker på at jeg kan sette en sånn en linjal på mitt liv, så kan jeg se, det er faser i mitt liv der jeg har sto på meg selv, og det er faser i mitt liv der jeg trenger å komme til sannheten og kjenne seg, Gud, du er allikevel Gud. Jeg må kalibrere mitt liv. For det er helt klart, vi er mennesker, og det er lett å komme der. Jeg ser, altså det som, kan jeg tenke selv, oi, Jan Tore, her var du himla dyktig på. Wow, så dyktig du var på dette her, liksom. Ja, men ikke sant, helt ærlig. Du gjør noe, så finner du ut at det her fikser jeg. Er det bare meg som har det sånn? Kan jeg være ærlige? Jeg står i glassbrun her og bare blotter meg helt sånn, og så er det bare jeg som er sånn. Nei, ja, la du da. Nei, men ikke sant, og det er veldig gøy å kjenne og hvordan det er tilfredsstillende, det at det, wow, dette mestrer jeg. Dette fikk jeg til. Det der har du egentlig ingen forutsetning for å kunne klage. Så, ja, så må jeg liksom ringe broren min, vet du, og så sier han, ja, bro, da vet du hva, jeg fiksa dette her. Jeg fikk det til. Og så går den der. Og jeg tenker at det her mønstret her er veldig lett å havne i, og vi tenker at det er helt normalt. Men så er det sånn, så har jeg la det liten sånn en apropos på den. Apropos, og det er apropos. De skjønner hva jeg mener, det er helt utrolig. Jeg har sånn Dalans reviderte, det er sånn egen ordbok, så vet du, den får jeg vel kjøpt i bokshoppen her nede. Men i hvert fall så ser jeg veldig tydelig at her jeg har jeg lett for oss å gå en vei der jeg er uavhengig av Herren. For jeg fikser jo ting så lett selv. Jeg er så drabelig flink, for å si det på det sørlandske språket. Drabelig flink. Det er ikke hvordan jeg er med deg. Men når Herren henvender seg til Gideon, her i det sjette kapitlet, så sier jo Gideon, og da sa Gideon til ham, Herre, hør på meg. Hvis Herren er med oss, hvorfor har han da alt dette hendt oss? Altså, jeg kan kjenne meg igjen i dette her. Og hvor er alle hans underfulle gjerninger som våre fedre fortalte oss om da de sa, førte ikke Herren oss opp fra Egypt, men nå har Herren forlatt oss og overgitt oss i Midianittenes hånd. Altså, det her er så utrolig blokkoppling på mitt eget liv. Fordi det går skjeis i mitt liv, så er jeg, å Gud, er du plutselig død nå? Nei, men vær litt ærlig da. Det er jo sånn, når det ikke skjer noe, og det plutselig er sånn at det nå, det virker som alt er død. Herregud er død. Gud er død. I dette koret her så kommer Gud til Gideon. Så sier han, Gideon, du mektig kjempe, reis deg. Nei, men jeg er jo ingen kjempe, jeg er jo den minste av de minste. Vi kommer fra den minste slekt. Se hvor liten jeg er. Gideon, reis deg, du mektig kjempe. Ja, men du vet det at jeg med kan jo ikke det. Vet du noe? Gideon, du mektig kjempe. Jeg vet ikke hvordan det er med deg. Men så kan det være med meg med tida. Det kan være faser da. Jeg virkelig havner i det der sporet der, at nei, Gud, takk for den oppmuntringen, Annette, når du leste fra ordet. For det er nettopp det handler om. Du vet at Gud har talt til deg, og så vet du samtidig at kjære Gud, ja, er det sant? Er det sant? Dette står du og jeg i hver eneste dag. Men det handler om tro i ordet. Vet vi? Har vi tillit til at Gud er trofast? Trofast imot deg? Selv om du ikke alltid kjenner det, at Gud er det, så er jeg likevel Gud der. Og det her, og vet du hva? For meg er det største eksempelet, det var når jeg dro i forsvaret. Så dro jeg, og når jeg kom dit sammen med gutta, så sa jeg gutta, jeg kan jeg på rommet, jeg vil bare be til Gud om at jeg skal forlate ham. Ja, det må du bare gjøre, liksom. Og jeg gjorde det helt konkret, så bare, Gud, nå vil jeg leve mitt liv. Nå er jeg militære, nå skal jeg leve mitt liv. 100%, liksom. Altså,
Jeg ser mange gamle på liksom, det mulig? Vet du hva? Jeg bonde ærlig med Herren, så snakker jeg med min Gud. Det ikke unaturlig. Sånn mitt Guds liv. Det som jeg snakker til deg, så snakker jeg til min Gud. Altså, det ikke noe sånn ekstra avvagant, eller sånn der, noe helt annet, liksom. Nei, han jo helt, altså, han trofast. Jeg kan snakke med han hver dag. Jeg opplever han. Han nær meg hele tiden. Han sier noe til meg. Og det klart at når jeg ikke ville ha noe med han å gjøre, så sa jeg, Gud, vet du hva? Nå vil jeg at du kommer ut av mitt liv. Det ble stille den katolske jordalen. Nei, men her, sånn var det. Ikke sant? Jeg ba til meg til Gud at nå vil jeg ikke ha noe med han å gjøre. Da har du stor tro, altså. Ser du det? Da har du stor tro. Og så vet jeg levde mitt liv. Jeg tok mine valg. Og jeg vet at det var nesten ikke en natt jeg lå under der på det seksmannsrommet, og bare lå under der og kjente, Gud i himmelen, er det mulig? Jeg angrer eller? Nei, jeg må liksom leve mitt liv nå, nå har jeg muligheten, nå har jeg flyttet ut fra mamma og pappa liksom, og langt borte liksom. Nå har jeg den sjansen til å prøve å teste mine egne grenser liksom. Men så kjente jeg den samvittigheten. Jeg lå under dyna, hadde kompis 1, 2 og 3, 4 og 5 under både, nei, det er ikke alle under meg, men de lå sånn køyesema i det her. Og jeg lå under den dyna, og så kjenner jeg Guds omsorg for mitt liv. Selv om jeg, Gud, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre, kan du gå vekk fra mitt liv? Så kjenner jeg likevel Guds omsorg over mitt liv. Og det er dette jeg vil presisere, for det er så viktig. Fordi at om du tror at Gud har sviktet deg, så har han aldri sviktet. For han kan ikke lyve. Han kan ikke, hør, si imot seg selv. Og det er så nydelig. For han som har begynt et verk i ditt liv, han vil fullføre det. Han som har begynt med noe, han som har sagt noe inn i deg. Ja, men jeg tror ikke på det lenger. Vet du hva? Den samme Gud som kom til Gideon og sa, du djerve kjempe, reis deg og gå ut og slå igjen, bla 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 bla. Liksom med dette kubeinet, ikke kubeinet, men kjevebeinet. Vet du hva? Det sitter folk her som har fått et ord for mange år siden. Men du tror ikke det. Men det samme ordet, bare på en helt annen måte, er som kommer på nytt til deg. Du djerve kjempe. Vet du hva? Det ordet du har fått, det handler om at du tar tak i det og begynner å tro det. For Gud har noe nettopp i det ordet som han har gitt deg. Og det er sånn, og det er sånn det er med livet, det er at vi kommer i et spor. Og dette sporet er ikke bra å være i, for å være helt ærlig. Du blir gørsløv. Men kommer i et spor. Og så var det jo likevel, når jeg var under dyna der, og kjente, Gud, du lever jo. Og så her sitter jeg liksom og, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre, liksom. Bare for at jeg skal leve ut mine lyster, og leve ut, liksom, hva heter det for noe? Det her utagerende greiene, altså, bare jeg skal få gjøre det, liksom. Så kjenner jeg likevel at du er trofast her. Jeg kjenner likevel at du er der. For meg er det noe sprøkste. Det er helt sprøkste. Jeg kan til og med huske ting i men jeg var et sted. Jeg var ganske dritings, det kan jeg si. Ja, jeg vet hva sånne ting er. Jeg vet hva den siden av livet er. Det er derfor jeg kan si dette her. Jeg husker jeg sto oppe på en bro over en viss elv i dette landet. Jeg var ganske på druen. Plutselig så våkner jeg av meg selv at jeg står på denne broa. Ganske full. Det her var sent på vinteren. Og i dette her så taler Gud. Jeg har vendt han ryggen så mange ganger. Jeg prøver å løpe bort ifra han. Akkurat som Jonas i valen, jeg prøver å løpe vekk. Men jeg prøver å løpe bort ifra han. Men jeg vet ikke
hvordan er det med ditt liv? Har du sagt, har du bedt, nei, altså, har du bøyd deg for Jesus Kristus? Du har bedt han være din Herre og din Gud. Så er det helt klart, altså ordet sier det at du er ren gjennom hans blod som skyldte, altså, som betalte en skyhøy pris for deg, fordi du bekjenner Jesus Kristus. Så er du ren. Ja, du er det. Du er tilgitt av hans nåde, så har du fått det du har fått. Og det er alt som har med Jesus å gjøre. Og i dette her, jeg er jo vokst, nå sitter jo min mor og min far her, og det er jo ganske utrolig å høre det her vitsesbrevet, men jeg er jo vokst opp i en kristen familie. Jeg har liksom sånn. Jeg kan til tider si at ja, det var en religiøs familie, vi gjorde sikkert ting riktig, og sånn. Men vet du noe? For meg var det død. Hvorfor det? Fordi at det handler om liv. Det handler om, altså, det handler om en personlig relasjon. Det handler om, når Gud kom til Gideon, så kom Gud på tiltale med Gideon. Du Gideon, du djerve kjempe. Når Gud kom til meg, så kom han, min sønn, John Tore. Jeg har deg kjær. Og da spør jeg, hvordan er Gud, hvordan har Gud presentert seg for deg da? Hvordan har han rettet seg til deg? Er det gjennom din mor eller din fars stemme? Forstår man det? Eller er det gjennom Guds tiltale at du selv kjenner, wow, Gud, det er meg. Jeg levde mange år på, ja, på far og mors, hva det heter for noe, altså, så at det skal være riktig, liksom, at de skal tro at vi er liksom, ja, at alt er greit. Jeg har gjort det mange ganger. Det går det, ja. Ja. Ja, men det er det. Ja, det kan være greia. Men saken er ganske enkel, fordi at det handler om, har jeg en personlig relasjon med den allmektige Jesus? Han som ga sitt liv. For dette, det nytter ikke for meg å leve på pappas greie. Vet du hva? Hadde jeg gjort det, da hadde jeg hoppet ut fra den broen. Det er det som er saken. Og jeg vet, timer du går på hva jeg snakker om. For den gangen jeg ba til Gud, så ble noe oppbevart på meg, selv om jeg ikke ble der sammen med ham. Skjønner du? Jeg hørte hans røst. Ja, min sønn, jeg slipper deg, men jeg vil aldri gå fra deg. Skjønner du? Jeg vil være der. Sånn opplevde jeg det. Så kan du tolke dit hva du vil, men hør en ting. Jeg vet det er mange områder i mitt liv som jeg måtte komme til. Jeg roper til Gud i min fortvilelse. Og hver gang så er Gud der. Det er det som er sannheten. Du kan ikke fornekte det. Du kan ikke fornekte det, sier jeg. Men hør, poenget er at livet ditt har blitt en avgud. Da fornekter du det, og da vil du gå din egen vei. Og sånn var det for meg. Mitt liv på den tiden, i 92, var jo dette her. Livet var en avgud. Jeg levde og det freste gjennom alle årene i kroppen. Altså positivt. Endorfiner og hydrogener og vet ikke hva det heter. Hydrogener. 95 og 96 oktan, 98 er det kanskje. Men du skjønner greia. Altså, jeg lever og det blir en avgud. Det var det som var greia. Og vet du hva som skjer da? Jeg klarte å høre røsten. Og jeg blir forblindet. Men oppi dette her, så kommer Herren. Akkurat som til Gideon. Og det er det som er så fantastisk. Og sånn er det Gud er for hver og en av oss. Du har noe i ditt liv som er gudgitt, og som er sterkt, og som Gud har for deg. Da vendte Herren seg til ham og sa, gå av sted så sterkt du er, og du skal frelse Israel fra Midianittenes hånd. Har jeg ikke sendt deg? Spørsmålstegn. Så du ser at her har Gideon stilt hele tiden spørsmålet mot spørsmålet. Men Gud sier, ja, men har jeg ikke sagt det? Har jeg ikke sagt det til deg? Hallo? Og da sier jo Gideon igjen da,
Og min Herre, hvordan skal jeg frelse Israel? Sannelig, mitt slekt er den svakeste, og jeg er den ringeste av min fars hus. Så sier Herren, sannelig, jeg skal være med deg, og du skal slå midianittene ned som en mann. Og så allikevel, da sa Gideon, hvis jeg virkelig har funnet nåde i dine øyne, ikke sant? Her begynner han å argumentere, å Gud, hvis jeg virkelig, altså, kan du kjenne deg igjen? Jeg kan kjenne meg igjen. Og Gud, bare en gang til, pappekraft, en gang til, en gang til. Vet du hva, det er oppmuntrende å se historien i Bibelen, hvordan Gud sørger for. Men det er også veldig oppmuntrende å se at disse menneskene her, som vi, ja, som er kjempesvære i våre øyne, for det er de, for de er tross alt nedskrevet i Bibelen, og de er personligheter, men hør, de var akkurat på samme plan som du og jeg. Og det er fantastisk også å se at Gideon, som slo nettopp midianittene, og som levde under dommertida, og gjorde det han gjorde, det er mange andre som kom etter han, Samson og så videre, og så videre. De strevde med de samme tingene. Men Gud er den samme. Han som har talt til deg, vil også åpenbart å vise deg, akkurat som for han gjorde for Gideon. Sånn at du som har fått et ord, en drøm, en tanke, en hilse, kanskje det var du fikk en tekstmelding for ikke så lenge siden som minnte deg faktisk om det, eller som du fikk en ord, og som igjen bekrefter noe du allerede har fått. Hør, Herren taler på mange måter. Han er ute for å få din oppmerksomhet. I en tid som dette, som i dag, så skjer det noe over ditt liv og mitt liv. Jeg kan sense det hele tiden, og jeg vil bare si, det skjer noe over ditt liv. Og det handler om en ting. Hva tror du? Hva er det du tror? Tror du at Jesus kommer snart igjen? Da vil din oppmerksomhet dra den veien som jeg har med forberedelse å gjøre. Hvis ikke du tror det, nei, da vil du, går du løst på livets trivielle ting, som det heter. Sånn er det bare. Men vi lever i dag i en tid som der Gud, altså der Gud finstiller og finjusterer ditt personlige liv med ham. Kjenner du han ikke? Nei, vet du hva? Da kaller han på deg for at du skal bli kjent med ham. Han har gjort det ferdig. Men si det ikke. Håper å si det krever et ja. Gud finjusterer faktisk dine prioriteringer i dag. Han finjusterer det du har i ditt hjerte. Så vil Gud se det vokse frem. Han vil se det få vekst og potensiale. Du er ikke kaldt eller ment til og så bare sitte på en stol og så tørke ut, hvis du skjønner hva jeg mener. Ingen av oss er kaldt til det. Noen av oss er kaldt til ytre misjon, noen er kaldt til indre misjon, noen er kaldt til same misjon, altså skjønner du? Noen er kaldt til observasjonsmisjon, eller hva det var for noe, og så videre og så videre. Ikke minst matmisjon, men hør! Og det er fantastisk. Det er rett og slett fantastisk. Men dette er det Gud taler inn i hver enkelt av oss. Og det er så viktig å se det, og kjenne på det. For vi har ulike oppgaver. Men Gud sier det samme. Men som han sier til Gideon, sier han til oss og deg, stå opp, du djerve kjempe. For du kan være en djerv kjempe på nettopp det området som Gud har kalt deg til. Skjønner du? Du er nødt til å være en djerv kjempe for oss å gjøre noe spesifikt. Hør, uansett hva det er, jeg skal ikke klassifisere noe. Uansett hva det er, så er du nødt til å være en djerv kjempe. Hvorfor det? Jo, for vi har med en fiende å gjøre. Derfor må du være en djerv kjempe. Det er ikke vanskelig å forstå det. Men vi tenker at djerv kjempe, da skal du stå med et kjevebein i hånda, så skal man boom, et eller annet sånn. Sånn som Gideon. Men det er ikke det.
Du trenger være en djerv kjempe for å sitte bak PC-en sånn som Hans Petter gjør, eller miksepulten sånn som Rune gjør. Du trenger være en djerv kjempe. Stå opp, du djerve kjempe. Skjønner du? Det kan være andre ting. Men dette er det Gud taler til hver og en av oss. I dag! Og så vet vi at Gud gjorde store ting gjennom Gideon. Skal ikke ta så mye med deg. Men det som er saken, det er at du skal bygge et alter for Herren din Gud på toppen av denne klippen, slik det er forholdet å ta den andre oksen og bære den fram, som brenner for deg. Ren fra asjæren av perlen som du skal hogge ned, og så videre. Så tok Gideon med seg 10 menn av tjene sine, som Herren hadde sagt til ham, men fordi han hadde en så stor frykt for sin fars hus og menn i byen, våget han ikke å gjøre det om dagen, men gjorde det om natten. Men Herrens ånd kom over Gideon. Halleluja. Når Gud taler, og du får kjenner virkelig at wow. Ja, jeg må gjøre noe med det. Om jeg så eller så eller så. Jeg må ta et standpunkt. Jeg må vekse dette. Kjule dette. Ja. Så bygde Gideon et alter for Herren. Herren talte, Herren bekreftet, Herren oppmuntret. Så bygde Gideon et alter for Herren. Og jeg tenker at, ja, hva gjør jeg med mitt i mitt liv? Herren har talt. Herren taler, og han viser seg trofast, omsorgsfull og djerv som en kjempe viser seg for mitt liv. Ja, hva gjør jeg? Jeg bygger et alter for Herren. Hva vil det si å bygge et alter for Herren? Jo, det vil si jeg underlegger meg ham og hans vilje. Jeg vil tilbe ham. Jeg vil gi ham ære for absolutt alt. Det var det Gideon så samtidig som det var noe ting, men Gideon bygde et alter fordi det er nettopp det handler om. At han, som er kongenes konge, skal være det til det. Så jeg sier det, Gideon er for meg helt en superhelt. Hvorfor det? Jo, for han viser sin utrolig svakhet og samtidig avhengighet av den allmektige Gud. Og det er det som er kontrasten her. Det er jo at når man ser svakheten, så ser man også, wow, en avhengighet til Herren. Og det er det som er det fine. Det er at, for min del, det er at jeg er så avhengig av Gud. Jeg er så avhengig av Gud. For si det sånn da. Det holder ikke, eller det hjelper ikke å si x antall ganger og sånn og sånn og sånn og sånn. Nei. Jeg må bare kjenne, jeg er så avhengig av Gud. Jeg er så avhengig av Gud. Men for grunn av at jeg er avhengig av Gud, så vet jeg at det er derfor jeg er der jeg er i dag. Jeg måtte ta en avgjørelse. Når jeg sto på den broa, husker jeg, som jeg sa, i den tilstanden, så måtte jeg ta en avgjørelse. Og det som gjorde at jeg krøp ned igjen, og hvorfor jeg sto der, vet jeg ikke. Men jeg sier vi har en kamp mot makt og myndigheter i himmelen. Vi har en fight mot noen som krefter som vil strupe ditt og mitt liv. Det er klart vi skulle jo opp dit, og så skulle vi liksom, vi gamblet jo på, ikke gamblet, men vi ventet på hvem som kunne tørre oss å gå opp der og hoppe fra der. Det var ca. 30 meter ned, men vi var jo idioter. For det var jo på vinterstid, og det her var den, hva heter den elver som går forbi elverommet, eller Blomma. Det er jo klart smart i hudet når du gjør sånn, ikke sant? Og da kommer Gud. Da kommer Gud. Jeg var ute av kontroll, men Gud kommer. Og er sikkerhetsnettet. Og jeg tenker at, ja, hvis du tenker i ditt liv, tenker på ting, så vil du garantert se at Gud har vært med deg i mange områder. Og det er kjempeviktig. Amen. Det er kjempeviktig å se at han har vært trofast med deg. Og det ordet du har fått kommer til å gå i oppfyllelse. Men du må ta det.
och anerkänna det. För helst så blir det som att spille kaste perler för sving. Det var viktigt att få göra det. Halleluja. 1-0. 1-0. Halleluja. Yes. Så. Hvis du tar oss og leser historien om Gideon i Dommerne 6, hvis du tar og leser den for deg selv, og så utover, så ser du en mann som var egentlig livrett, lite ro på seg selv. Men hvordan Gud skal likevel nå inn i en vanskelig tid i historien, så er det vanskelig, men Gud nå han likevel. Vet du noe? Hvordan er det med deg? Når Gud inn i ditt liv? Jeg skal utfordre deg, kolossalt. Når han inn? Ja, du vet hva han har talt om. Ja, du har en forestilling, du har en visjon, du har tanker om ting. Men når han virkelig inn? Spør deg. Fordi de nytter ikke å sitte her hvis ikke Gud når inn. Da blir det bare religionene, og religionen etter de er dødt. Og det er dette som jeg kjenner er så viktig for våre liv. At vi alle går, eller vi får snør i bånd på nettopp. Ja. Får Gud tal på mitt liv? Eller blir det sånn en happening? Nei, han er livet. Han er veien, sannheten og livet. Ingen kom til Faderen uten meg gjennom ham. Jesus Kristus, han døde, han stod opp igjen for deg og meg, til din og min rettferdighet. Han kom for at vi skulle ha livet. Han er livet, for han er veien og sannheten. Han er livet. Han er svaret på de tingene som du strøgler med i din hverdag. Han er svaret på det som er vanskelig i din hverdag. Han er svaret, og han er visdommen inn i det som du trenger veiledning. Altså, Jesus er det. Jesus er svaret, ja, det kan jeg si. Jesus er svaret på dine problemer i relasjoner. Han er svaret på om du struggler med, altså du strever med sykdom, strever med ting i livet. Så har Jesus tatt det på Golgata Kors. Og det handler om, ja, stoler vi på, tror vi på dette? Ja, du djerve kjempe, stoler du på det? Du djerve kjempe, Jesus Kristus, han som ser deg, sier til deg, Herren er med deg, du mektige kriger. Gå av sted så sterk som du er, og du skal frelse Israel fra Midianittenes hånd. Har jeg ikke sendt deg? Sannelig skal jeg være med deg, og du skal slå Midianittene ned som en mann. Herren taler til deg. Han ser deg, og han vil ha deg. Han elsker deg. Om du ikke har fred med Gud, og når jeg sier fred med Gud, hva? Det høres så rart ut. Men jeg trengte å få fred med Gud når jeg var i militæret. For jeg var over alle baner. Og det skjedde helt tilfellig, det var en dame som lurte meg med på et møte. Jeg skulle helst et annet sted, men jeg ble lurt fullstendig. Jeg satt på møte da, og møtet valgte. Det ble gørkjedelig, og
jeg tenkte på noe helt annet. Plutselig så opplever Herren tale. Og det var selvfølgelig at det kom et ord, og mitt liv blir fullstendig avkledd. For vedkommende forteller om hva jeg har gjort. Bra til Gud om å forlate han, og så hva jeg har gjort, og hvordan Gud lengter etter fellesskapet med meg. Og før, og så videre, og så videre. Før jeg visste ordet, så bøyde jeg kne og tok imot Jesus Kristus. Jeg var helt på slutten av militæret, og så får du høre en sprø opplevelse. Jeg ble så frelst. Jeg ble så fylt. Og i min begeistring kom tilbake til leiren, vet du. Så var det liksom, gjøre det samme igjen. Vi var i på pub og ut og bestilte en øl. Halvliteren der, og liksom, jeg spøy, så det koste etter. Det var ikke øremittig. Og han er der, what? Og så jeg sier, ja, jeg tror ikke jeg skal ha dette med, sa jeg bare det. Jeg tror ikke jeg skal ha dette med, for nå har jeg tatt imot Jesus, sa jeg da. Og så fikk jeg prate litt med dem, vet du, men de kjente jo meg, vet du. Ja, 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 vi skal se det. Det er jo ikke lenge før du ber oss gå ut av rommet, og så skal du be til Gud igjen om at du ikke vil ha noe med han å gjøre. Ikke sant? Det fikk jeg høre da. Men så sa han, nei, vet du hva, denne gangen holder det helt sikkert. Helt sikkert, sa jeg. Og det kan jeg si, jeg holder det da i dag. Min Jesus lever, og han kaller på deg, og han kaller på hver og en her. Fordi han har noe i ditt liv som er dyrbart, og han har lagt det ned. Og derfor så sier han, du mektige kriger. På din arena så er du en kriger. Akkurat som Gideon. Akkurat som det kong David mot Goliat. Du er på en bane i ditt liv der du trenger å høre, du mektige kriger, reis deg. Har jeg ikke sagt deg, du mektige kriger, reis deg. Ja, og er du ikke frelst og har tatt imot Jesus, så trenger du få fred med Gud, sånn at du kan kjenne og få høre nettopp at det, wow, ja, det er en hensikt med at jeg er her i livet. Det er det. Det kommer en evighet. Jeg spør meg om hvor er henne i evigheten. Enten er jeg sammen med alle de hellige, eller så er jeg sammen med det stedet som ikke var beregnet for meg. Dette trenger vi også ta standpunktet. Men Herren ser deg, og han ønsker at du skal få kjenne nettopp hans nærhet i ditt eget liv. Hans trofasthet. Vet du hva? Er det noen som er trofast i mitt liv, så er det Jesus. Jeg vil sikkert kalles som, hva det er som, når du ikke er trofast, så er du troløs. Men han er trofast. Men jeg er troløs. Jeg svikter hele tiden. Jeg skuffer helt sikkert hele tiden, og så videre og så videre. Men allikevel så sier Jesus, min nåde er nok for deg. Vet du noe? Jeg ga mitt liv for deg. Og den er konstant, den står der. Det er det som jeg sa. Jesus ga sitt liv for deg, og hans nåde er her i formiddag. Skal vi ta oss av det? Ja. Ja, kjempebra. Han kom frem, Anita. Jeg må jo takke at du løper opp sånn i et møtesetting, men når hjertet dunker, så det er ikke at det ble masse mye av talen, så tenker jeg at det er for en grunn. Ja. Og jeg har egentlig bare tenkt på, og jeg ble påminnet til noe som egentlig har glemt mange år, for det er en del år siden det skjedde, men jeg tenker at det, når jeg kjenner det sånn, så tenker jeg at det skal være til oppmuntring for både meg selv og påminne meg om det, og til noen kanskje her. På begynnelsen når du snakker om det her med å høre Guds stemme, så er det noen ganger man, jeg husker at når jeg var blitt kristen, så tenkte jeg, hvordan skal jeg høre, hvordan skal jeg vite at Gud som snakker til meg, og så kan jeg vite, og så kan med tiden så bygger en den relasjonen, en kjenner at en får den fred på innsida, og en får den kontakten med Gud der en føler at en får tanker, sånn at en hører at han snakker til oss. Og så jeg husker jeg konkret en episode, og jeg har hatt så mange sånne herlige opplevelser i livet mitt, takk og lov, for det har styrket troen så veldig. Og en
dame sa til meg en gang at Anita, du blir prøvd i mange av de her små tingene, for han må se om du gjør det når du får beskjed om de små tingene, hvis han skal bruke deg noe større. Og det visste jeg jo ikke den gangen for 15-20 år siden, det skjønner jeg kanskje litt i dag. Og jeg fikk en helt konkret opplevelse som jeg tenkte jeg skulle dele. Og for en del år siden så jobbet jeg et par år på Biltema, og der var det mange flotte kollegaer og sånn, og så jeg hadde, jeg håper å si, den jobben, små barn, vi hadde en, jeg hadde for første gang fått en bil som ikke hadde fire forskjellige farver, og som var helt i orden. Og var veldig takknemlig for den, og så hadde vi en gammel rysthau, en sånn Toyota Hiace som var arbeidsbil. Så kom jeg på jobb, og så begynte jeg å få en tanke om at hva enn jeg jobbet sammen med, skulle jeg gi min bil? Og da tenkte jeg, men i Kramsken, det gjør jeg hvertfall ikke. Ja, hallo! Det var liksom bare sånn en helt sprø tanke for meg. Og så begynte denne tanken å komme igjen og igjen og igjen. Og jeg tenkte, jeg kunne ikke gi vekk en bil, jeg manglet flere tusen på hver av kjøp med regninger, og hadde slett ikke noe sånn at jeg kunne gi vekk en bil, og så skulle jeg gå og kjøpe meg en ny, det var ingen mulighet en gang. Så når det her kom, og det kom igjen, så tenkte jeg at, og hun dama tenkte, hun har jo en bil, og selv om det var en gammel skrape, så tenkte jeg at ja, jeg synes det her var veldig sprøtt. Og så ga jeg det her vekk. Og så er det jo sånn vi lærer oss på et vis, det her livet etter hvert når vi kjenner oss, så måtte jeg begynne å be, kjære Gud, hvis det her er du, ja vel, så la det komme, da må du hjelpe meg, jeg ser ingen utvei, jeg ser heller ingen mulighet. Og i hvert fall ikke lyst til å gjøre det. Jeg så ingen mulighet på det, men jeg ba. Og det her fortsatte og fortsatte. Så en dag så kommer hun, dama på jobb, og så begynner hun å grine når vi skal ha lunsj. Så forteller hun at bilen hos oss er blitt kondemnert. Hun har ingen bil, og hun har ingen penger å kjøre på bil med. Inni meg så fikk jeg en tanke, jo du har egentlig en bil. Og så sa jeg ingenting, og jeg tror ikke å si det her til et menneske, for det her var for meg helt totalt vanvidd. Når jeg visste at jeg kunne ikke gi vekk noe, men ikke hadde noe å kjøre meg selv, og ikke noe penger til mine regninger. Så logisk sett så var hun bare sånn, nei, det her går ikke. Og igjen så bare ba jeg, og det her bare kom sterkere og sterkere og sterkere. Så jeg begynte å se henne på jobb hver dag og tenke at, min bil er egentlig din bil. Og så skjedde det med henne ikke vel. Og så... Til slutt, når det her pågikk over så lang tid, så måtte jeg si det her til mannen min, og så tenkte jeg at han kommer til å bli gørsinna. Hvis jeg hadde sagt til ham, hvis han hadde kommet og sagt til meg at jeg skal gi vekk bilen min til jeg jobber sammen med, så hadde jeg blitt sinna, for det har jeg ikke mye råd til. Og så sier jeg det at ja, jeg opplever liksom at jeg har fått beskjed av Gud at jeg skal gi vekk min bil. Og i stedet for å bli sinna, så sier han ja, nei, men da stemmer sikkert det. Og så tenkte jeg hvilken tillit. Den, jeg hadde nok aldri svart sånn. Og så måtte jeg bare igjen begynne å be for det her. Og så, du kan si det fra at du skjønner at ok, Gud, jeg skjønner at jeg ikke har noen mulighet. Jeg skjønner ikke utgang, altså jeg skjønte ingenting. Så gjør Gud på den måten han alltid gjør, og som jeg har fått erfare at han gjør. Fordi at når vi bare sier at ok, er det du? Jeg klarer ikke å se hverken grunnen eller hvordan jeg skulle klare meg, men han ser etter om vi har et villig hjerte. Og han kan ikke komme ned her selv, så han er nødt til å bruke oss. Så det som skjedde var at jeg bare sa, ok, jeg skjønner ikke hvordan jeg skal gå til, eller skjønner ingenting. Så gjorde han det på sånn en måte at når mitt hjerte var villig, så ringte jeg til denne dama. Og så sa jeg, kan ikke du komme inn og med en tur? Ja, hun kunne få en til å kjøre seg opp. Og når hun kommer, og så husker jeg hadde en sånn tanke på, men hvorfor skal hun ha min Passat når jeg først har fått en bil, ikke noe galt, men hvorfor kan hun ikke få deg igjen? Tenkte jeg, og så kryper hun min bil, og så tenkte jeg, den er det jo ingenting galt med. Og så fikk jeg sånn en tanke, nei, det er derfor hun skal ha den. Ja, selvfølgelig. Hun kunne ikke skru noe mer på bilen ned. Og så blir hun kjørt opp til meg. Og i det hun kommer inn, så begynner jeg bare å grine. For dette har jeg gått med et par måneder inni meg, fra det begynte til dette skjer. Så begynner jeg bare å grine, så sier jeg, vet du hva, du må bare komme og sette deg. Og så gir hun bilen øynene, så sier jeg, den bilen som står på utsiden, det er din bil. Og så begynner hun å grine.
og forteller sin historie. Der hun, når ikke hun hadde noe bil lenger, begynner å be til Gud som den eneste kristne i sin familie. Dette ble et kjempevitnesbyrd i Hoses familie når hun reiste hjem senere. Der hun begynte å be, kjære Gud, kan noen gi meg en bil? Så hadde hun bedt det her i noen uker, og så sluttet jeg å be den bønnen, så hun skjønte jo dumt det høres ut. Så sluttet hun å be den bønnen. Derfor ble det så stort for henne. Så snakket vi sammen der og der og sånn, og så reiser hun og går med denne bilen. Og da var det som om 100 kilo var lettet ut av meg. Bare at jeg visste ikke hvordan jeg skulle på et vis. Nei, altså når mannen kom hjem og kveld, så sier han, ja, hva skal du kjøre med nå da? Og så svarte jeg, klapp igjen. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre. Jeg bare tenkte, ok, nå har jeg gjort det. Så gjør Gud det, på sånn en måte som bare han gjør. Så skjer det at jeg løper av hagen noen dager, og enda i dag kan jeg ikke forstå det. Men det er sikkert derfor jeg skulle til det. Jeg hadde nesten glemt det selv. Men plutselig en dag så kommer det opp en mann i Tona hjemme hos oss, som aldri jeg har sett, hverken før eller siden. Og vil kjøpe denne haiesten så mye mer penger enn den noen gang har vært verd. Og det er ikke normalt. Og det gjorde at jeg kunne kjøpe meg en bedre bil enn den jeg hadde gitt vekk. Og mannen kunne kjøpe seg en billig Mercedes til som arbeidsbil. Skjønner du? Og det her går menneskelig sett, så er det ikke logisk. Det er ikke mulig, egentlig. Men sånn er Gud. Så når vi får lyst på tomt og Gud legger noe ned i hjertet vårt, selv om ikke vi klarer å se, så skal vi få fred og ro. Og så gjør han det på sin måte. Og vi får alltid noe bedre tilbake, mer enn det vi har gitt. Altid, hver gang. Halleluja, fantastisk. Men det er å leve i livet med den hellige ånd, det du deler der. Det er sånn Herren er. Han robber oss ikke. Han velsigner oss. Halleluja. Så du skjønner det at noen ganger så når vi ber og vi søker Gud og Herre hjelp med det, så vær også forberedt på at du skal være svaret på bønn. Det kan skje noen ganger det. Så du vet, det er jo et skrift som sier at det er en som sier, han sa sånn at Herre, her er jeg. Bruk meg. Og det er jo det Jesus lengter etter iblant oss. For vi er så flinke til å gå og høre og bli fylt opp og høre og bli fylt opp. Men egentlig så er Guds livet sånn, Herre, her er jeg. Bruk meg. For du kan være svaret på mange bønner. Det er fantastisk det. Så halleluja. La oss bare gå inn og be litt grann nå.